Miljøet her på Bjerke videregående skole er det beste jeg har vært borti. Forholdet elever og lærere har er veldig unikt, og du får alltid den støtten du trenger her. Å velge realfag på denne skolen her har vært det beste valget jeg noen gang har tatt. Grunnen til dette er på grunn av at jeg er en veldig utadvendt elev. Og dette gjør slik at jeg synes alle fag blir mye lettere, ved at jeg får den hjelpen jeg trenger av lærerne mine.